Velkommen til statusmøte. Annen hver uke ser vi nærmere på det omfattende arbeidet med å kartlegge norsk natur. I denne runden så skal vi få høre hvor mange gang artsoraklet blir brukt hver dag. Tallet kommer kanskje til å overraske deg. Og Artsdatabanken skal bli tøffere, sier direktør Bjarte Rambjør Heide. Men aller først så skal vi se nærmere på det som nok er Norges største folkeforskningsdugnad. Flere tusen ganger hver dag blir et nytt funn lastet opp til artsobservasjoner.no. Og vi har spurt seksjonsleder Arild Lindgaard hvorfor han nå har tenkt å endre en suksessoppskrift. Vi ser at for en del brukere så er brukerterskelen litt høy, for at det er liksom det er veldig mange, du får presentert veldig mange, skal vi si, parametre på en gang, og det kan jo virke litt overveldende og litt skremmende. Så det å få til, skal vi si, en nivellering da, av rapporteringen, så at du kan få en enkel rapportering, og du kan få en mer avansert rapportering av det vi har i dag, og så kan du også få en del mer skreddersøm, kanskje også for en del som ønsker å bruke dette enda mer profesjonelle behov da. Så det å tilfredsstille og få, skal vi si, sortert brukertersklene her i forhold til de ulike brukerne, det er jo det som er utfordringen nå da, å prøve å lage noe som åpner det her og gjør det enklere for flere. Og så ser vi også at det å få til bedre funksjonalitet på mobile enheter, så du kan gjøre rapporteringer, gjøre ting der og da, når du står ute i skogen eller på fjellet, vil, skal vi si, også være med på å gjøre det enklere for flere. Når, hva skal vi si, nye artsobs, det vil fortsatt hetende artsobs da, og ikke nye artsobs, men altså, skjer man for seg, eller har du tro på at man får noe, får man flere observasjoner, eller får man annerledes observasjoner, eller får man bedre spredning på observasjonene? Har du noe, kan du spå noe om det? Ja, det blir jo litt spådommer, men en enklere rapportering vil åpne artsobs for flere. Flere amatører vil kunne bidra med mer. Så ser vi jo det at det er jo en slagside på rapportering av fugler. Og det er flere grunner til det, men det er i hvert fall sterke tradisjoner for å rapportere i fuglemiljøene. Ja. Og både å rapportere og dele det du ser blant de fugleinteresserte. Det er lange, lange tradisjoner for det. Og Artsobs har liksom blitt veldig, skal vi si, en god plattform for det. Men vi ser jo at vi ønsker å få også litt flere, skal vi si, artsgrupper inn enn bare fugler, da. Så mer planter, mer insekter, som det er relativt sett færre av i Artsobs, men det er jo større artsgrupper sånn, i mengde arter. Så her er det litt sånn slagside som vi ønsker kanskje å prøve gjør det litt enklere da, å rapportere inn kanskje også litt små ting, som du kan også ta bilder med mobiltelefonen din der og da. Så det er jo litt, du nevnte artsoraklet, vi har liksom for stadig flere verktøy liksom som hjelper folk i å artsbestemme. Og da må vi også passe på at det blir altså like lett å rapportere. Ja. Hele intervjuet med Arild, det finner du på vår YouTube-kanal og artsobservasjoner. Ja, det finner du ganske enkelt ved å gå til artsobservasjoner.no, eller du kan finne lenke på våre hjemmesider. En annen suksess, det er artsoraklet-appen, som lar deg finne ut hvilken art du har tatt et bilde av. Artsoraklets oppfinner, Walter Koch, forteller om en voldsom bruk av den appen, siden den ble lansert for ca. 2 år siden, sommeren 2020. Vi har hatt, så langt så har vi 6,3 millioner ganger har den blitt brukt på litt over 2 år. Det var helt enormt for et lite land som Norge. Ja. Om sommeren så har vi over 30 000 spørringer per dag. Så det er helt enormt. Ja, det er enormt. Populært. Det er veldig gøy å se og høre rundt meg at det brukes på skoler og folk som er glad å gå tur og lurer på hva noe er. Da har du, det er som å ha en biolog i lomma. Du bare tar et bilde og du får et svar. Og ja, da har du lært noe nytt den dagen og forhåpentligvis lest litt om den arten den foreslo.
enten bekreftet eller avkreftet at, at den tok rett, men det er det som egentlig har vært målet med den appen her, ikke å ha noe som gir svarene og that's it, men å ha en app som oppfordrer til å være nysgjerrig og se rundt seg og finne ut hvordan artsmangfold du egentlig har rundt deg, for det er helt enormt hva du kan finne i en hvilken som helst hage. Ja. At planter og insekter og snegler, og det er så mye fint å se på. Ja. Hele intervjuet med Walter, det finner du på vår YouTube-kanal, og appen Artsorakel, den kan du enten laste ned i App Store eller i Google Play. Artsdatabanken ble etablert i 2005, og siden den gang så har vi bygget stein på stein og utviklet en rekke tjenester, faktisk så mange som rundt 15 stykker. Det er blant annet dem vi har snakket om tidligere i sendingen i dag, men også fremmedartslista, rødlista for arter, portal for økologiske grunnkart, arter på nett, og så videre, og så videre. Å lykkes med å drifte og utvikle og formidle disse tjenestene krever at Artsdatabankens rundt 30 ansatte fungerer godt. Derfor har vi blant annet nylig omorganisert oss, og direktør Bjarte Rambyr Heide forklarer hvorfor. Jeg vil si at omorganiseringen innebærer to hovedgrep. Det ene er at vi nå har fått på plass et mellomledersjikt. Det vil si at vi har fått 4 seksjonsledere som leder hver sine seksjoner, og sammen da utgjør ledergruppa sammen med meg i Artsdatabanken. Så det er sånn at vi også har stablet seksjonene litt annerledes, eller fagområdene i seksjonene litt annerledes enn tidligere. Et av hovedgrepene er jo det at vi nå har en formidlingsseksjon som skal ha et overordnet blikk på hvordan Artsdatabanken formidler de dataene som vi har i våre systemer. Og så har vi også da, fra før så har vi hatt en tung IT-seksjon. Nå har vi også 2, vi kaller det biologiseksjoner, som henholdsvis har fokus på artsmangfoldet, og den andre da på kart og naturmangfold generelt. Mm. Så da oppsummerer jeg, så vi har da 4 seksjoner. Det er da seksjon for artskunnskap, seksjon for kart og naturmangfold, begge 2 biologipregede seksjoner, for å kalle det. Riktig. Seksjon for IT-utvikling, og seksjon for formidling. Det stemmer. Med hver sin seksjonsleder på heltid. Ja. For å dvele litt til den formidlingsbiten, for det har jo ikke eksistert en formidlingsseksjon før, men det er en ganske sentral oppgave for Artsdatabanken. Det er en veldig sentral del av samfunnsoppdraget vårt. Vi skal formidle kunnskap om naturmangfold i Norge. Og i mange virksomheter så er kommunikasjon på en måte noe som kommer i tillegg til samfunnsoppdraget, men også vår nye strategi som gjaldt fra 1.1.22, understreker behovet for at vi tenker formidling bredt. Som jeg har sagt mange ganger, vi har mye gull i systemene våre, men dersom ingen finner dem eller oppsøker dem eller ikke vet at det eksisterer, så har de dataen på mange måter mindre verdi. De fleste organisasjoner vil vel ønske at det man produserer, lager, systematiserer, blir brukt, i hvert fall av dem som skal bruke det. Og det er jo vanskelig kanskje å svare på dette uten å påstå at det er noe feil i dag, men hvis altså 5 år frem i tid, hvis du kunne ha, eller 10 år, altså kunne du satt noen målbilder for hva er vi da som vi ikke er nå? Vi har jo et mål hele tiden om å forbedre oss og fylle den rollen i samfunnet som vi er tiltenkt. Det er jo klart at vi står foran mange utfordringer som samfunn knyttet til tap av naturmangfold. Noen betegner det sågar som en naturkrise. Og vi er jo såpass ubeskjeden her i Artsdatabanken at vi mener jo at vi lykkes er en forutsetning for at samfunnet lykkes med det å stoppe tapet av naturmangfold og da avverge det som noen omtaler som en krise. Og hele intervjuet med Bjarte, det finner du også på vår YouTube-kanal. Ellers i denne runden så er det slik at statsbudsjettet, eller forslag til statsbudsjett, er lagt fram. Det kan se ut som at Artsdatabanken får en bevilgning for 2023, som er ganske lik den vi har hatt i år i 2022. Det blir spennende å se nærmere på hva det her statsbudsjettet betyr for oss, og vi kommer da tilbake til en grundigere analyse i en senere episode.
Og vi nå I sluttfasen med vår nye grafiske profil. Den blir lansert litt senere I høst, og da skal vi også komme tilbake med en liten gjennomgang av den for dem som interessert. Og så en liten beskjed til alle som har meldt oss og sagt at de redde for at vi skal kvitte oss med den kjære lundefuglen I logoen vår, så har vi gode nyheter. Nei, lundefuglen den består. Vær ikke redd, men vi har strammet den opp bittelitt. Vi skal se nærmere på den senere. Og små drypp fra vår nye grafiske profil kan du se på nettsiden vår og I noen av de videoene vi legger ut. Vi ønsker veldig gjerne at flere skal få vite om de her episoderne, så hvis du synes de nyttige, så tips gjerne andre og like og klikk på episoderne og den slags, det setter vi pris på. Tusen takk til Wouter Koch, Ari Lindgård og Bjarte Rambjør Heide for at de deltok I denne episoden. Og har du meldinger til oss, enten om statusmøteepisodene eller andre beskjed, så kan du nå oss gjennom en av våre sosiale mediekanaler eller på postmottak@artsdatabanken.no. Med det statusmøtet hevet.